ett litet framhåll om att här orsaka. Hygg, at orsaka oikvørst. Kvært orsaka I hetta. Det det samme som, sagst du, snakker om orsaka av, det det som du sier om. Kvært hongur til saman vi? Jo, det hongur saman vi at orsaka oikvørst. Orsaka av, kvært orsaka I hetta. Det vil si hver orsøken til hetta. Det hongur saman vi kvært voldi hesun, at volda oikvørst. Det det samme som at orsaka oikvørst. Hva var orsøken til at dette hendte? Hva valdi hesun? Hva man hava orsaka hetta? Hva hava vald hesun? Jo, orsaka av. Sars du? Hetta orsaka av, aed. Hetta vald av. Tei her det samme som aed endingen her. Toi hever det aed her. Nei, jeg hukte inn og språta, jeg ble ikke klokere på hva tormøyen om det. Og så har vi alltid sitte lys inn i portalen i morgen, og her det samme svanse. Det alle stedene. Her ikke fantelse i. Et orsaka oikvørst. Hva man har orsakat her? Et orsaka oikvørst. Det kan være at omby okkurst, at be ombøen for okkurst manje. Men det kan også merke, hvis okkurst hent, til stand og hitje på okkurst som hent, hvert hever valgt hesun, eller hvert orsaka I hetta. Jo, hetta orsaka av. Hetta en avløying av. Hetta valgt av, eller elft av hesun. Men så det aet. Hetta orsaka av. Så ikke jeg på det her I øtlenføren. Så skal han det saman I munnen høtte. Tingen skulle henga logiskt saman og kunne forklarast og henga saman. Det skulle vevast inn I hvert anna. Det skal ikke bare være en idiotregel inn I språtan. Som man ikke skiller kvoi, eller hvordan hong saman. Alt det stender her. Iverhøver ikke. Det nyttar ikke til en hundans lorst. Det skal henga saman. Så skal hong det saman. Just vel. Hvor hvis vi får ikke på angst? Altså en årsøk til en årsak. Det vet jeg vet. Hva årsøken til det? Hva ja. En årsak. Hva forårsaket dette? Sier man så danskon? Hva forårsaket dette? Dette var forårsaket av. Hvis man fører tanken hvor hvordan ble det? Så ble det til. Sjølvande forårsaket. Og hva det til? Jo, dette var orsaka av. Dette orsaka av. Til det samme som runde ut ur. Dette dotte nyr av. Det blir det til. At orsaka vil ta et saknor. Hvert orsaka I hetta. Hetta orsaka av. Hetta runde ut ur, RONNI-ed, og RSAK-ed, valgt av, forårsaket av, og så videre. Så det honget det saman. For det kan høtt, det kan også høtt. Språten, hva sier han her?
Dangsførest forårsake. Jeg vet, altså, jeg kan ikke tåle dangst. Dangst en suppe av nærer ved, og ångav respekt for det. Men til det som det hanker sammen, årsaka av. Sars du, tog det et årsaka. Hva hever årsaka hetta? Jo, hetta årsaka av. Hetta årsaka av. Tog det et. Sars du, forårsake. Hva det det? Jeg vet, elva, valta, volta, byrsta, ja. Forårsaket derav. Forårsaket. Orsaka. ETRAED. Dette forårsaket av. Så hetta då jeg bare vil hugsa om det. Jeg blir ikke ferdig akkurat. At her slår jeg bare opp bare for at vise dere at det så. Og det så. Jeg kan slett det være. Jeg gikk ikke meg til å hugsa om det enn. Så et orsaka. Et orsaka kan fære tvær veier, og et sagnor. Et renna, et flenne, et sita, et sia. Det vil si et orsaka. Det kan fære tvær veier, og her nere det akkurat lykka, sagt du. Akkurat det samme. Et orsaka. Et orsaka se, det for øyn vi, men hvis du bare sier et orsaka, så kan det fære atter til orsøk. Det kan fære atter til navnåret orsøk. Det måste du suttja. Og så et orsaka. Til herfra orsaka av kommer fra, til ikke vi at orsaka se gjerra. Men det her jo folk ser dobbelt, de vet ikke hva det for noe. At orsaka til at volta. Kvært hever orsaka hetta? Jo, hetta orsaka av, ORSAKA av. At orsaka se, det sjåvandi at ombera seg. Og hetta her fenomenet at du hever navnår som du drever et sagnår fra til ekvile kjent, og et versk, et virska, og et år, et åra, åra se, og et smøy, et smøya. Ja, og en årsøk, et årsøka. Det er herfra det kommer fra, og som sagt, til ikke vi at årsøka se å gjøre. Jeg halte til tog føringar ikke vite at dette øyre var edd, årsøka av hever edd. Annars ikke fantasi ut i. Annars det ikke. Annars det en bastardur. Eller ikke om så fremskapar seg til sida at det ikke skal ha edd, det skal ha edd, hadde jo blotjen. Tog at som langt sagt, så det samme som årsak, og at for årsake, det at årsaka. Det her vi det ta, av volta. Ta vi sida årsaka av, ja, så det samme som for årsaket av. Det som for årsaket dette. Dette var dets for årsakelse. Det stod alt her. Det vel alt her. Og til det som at året at det til. Ser du? For årsaken, elving, byrsting. For årsakes av, standast av. Ja? Ser du? Forårsaket derav. Så det sagt når du tar det jo. Så det også forårsaket det som forårsaket dette. Det AEDI ending. Og ta man altså, ta fast du ved et sagt når. Og det det som at årsaka til å sagt når som kommer fra årsøk. Og en årsøk at årsaka. Det merker at volta, at elva,
at avvirka og et annet ting. Orsaka av ja. Og et ord som vi kunne samarbeide ved her, det men det var herfra, jeg begynte ut i første Island, som jeg gjør det for 2 døgn siden. Det en grund, en årsøk, at årsøka, så det en grund, grunda. Vi sier dette, grunda av at her var så få folk, tog var tiltak nylagt. Grunda av, det ger roende av et sjåvande. Annars du slett ikke stava, du som arbeider av portalen. Du slett ikke stava. Og en grund grunda. Et grunda til sagnår. Grunda av. Det dette sagnår året her som virka. Tog ferdot et. Et renna, runne etter, runne av, runne ut. Til roen i et grunda av. Til tog at her vil sagnåret virkja. Det har sett i versk, ta ferdot et. Det vet det jo, hvis du vet nækka som helst. Hevor mala, hevor runde, hevor sove, det alt et. Og òsne grunda av. Og tog òsne orsaka av. Og som sagt, til ikke vi hetta orsaka gjerra. Folk ser dobbelt til at her man og en støy her som 2 år lyka. Tog du folk ikke plassera det. Ja, hatt et navnår som blir til saknår, og navnår, det vil si stående grunden til det hele til årsøk. At årsøka, det valta. Akkurat som et versk, et virka, et år, et åra. Og et smøy, et smøya, og en årsøk, et årsøka. Alvara tås. Det som løser så vel månen og hesson bavun, til det, hvis du bare sier et årsøka, så det ikke at ombæra. Du må si at årsaka se, for det skal være at ombæra seg. Hvis du bare sier at årsaka, så det egentlig at volta. Det ikke bæge. Tøy årsaka, et årsaka, du har sagt noe her, hva kommer det fra? Det kommer fra navnorden årsøk. At årsaka, det i første leie at volta. Skal du heva det at merke at ombæra seg, så må du si at årsaka se. Annars merker det ikke det. Det merker ikke det. At årsaka at volta. Og at årsaka se at ombæra seg. Tog det egentlig hver sutt. Så det var en ombæring. Det kunne ikke årsaka det kun. Men årsaka av tykkere av fafrøye, så vet jeg ikke det her. Årsaka vi av tykkere av fafrøye, så kunne det ikke fætte det her. Det er fættelig for meg, altså. Jeg skiljer det ikke. Det som sagt grunn til at tykkere av fafrøye. Jeg halte også grunn til at det var ikke lise. Det var ikke lise med det var ung. Jeg vet ikke hva det var lise. Lærer det ikke stav i folkeskolen over til oss? Jeg lærte stav vel og vilja. Fikk skriva i støyler, 6 uger, fikk 8 år, det var altså reia striker under her som feiler er, og det skulle de altså få på plass. Om en endelig støyler i tøtjende flotje, og i 3G, var så en støyler på 6 uger, ingen feiler i. Hver som kommer feiler, stavfeiler, eller malfrøylig feiler, eller nekra feiler. Jeg fikk 11 og 11, og i tøtjende, og i 3G. Jeg har alltid følt det her. Jeg føler det. Det kjennes for kjærst. Og min heile, han løyter etter til stånden og i alle tingene. Jeg løyter etter det, altså, og det skal henge sammen. Annars det ikke rett. Så
Det finns inte långt än det här. Du känner detta. Och ett år är ett åra. Åra av hänelse till dömes. Åra är ett självante. Ett åra av. Och ett år, ett åra av. Och en årsök, ett årsaka. Jag vill alltså skriva förkärst. Ett årsaka självante. Det är att också om detta, men skriver detta. Årsaka av. Och en årsök, ett årsaka av. Årsaka av att coronavirus är gång nu, som det säger. Jag har alltid det allt samman till ett hoax. Och ett elito-hoax. Samma ger du inte snacka om det. Men hick. Ja. Nu får jag också på en nu, ta i nämn i hatta. Ja, det är det här alltså. Ett år, ett åra av. Och en årsök, ett årsaka av. Det är alltså här det vi snackar om. Och det är så inlysande. Nu improviserar. Men kvar kommer så hetta att orsaka sig. Jo. Hvis jeg hittar på det her, så det til en årsøk til en grunn, og akkurat hente, og du kjenner til sekan. Sars du? Du kjenner til sekan, grunta og årsøka av. Hette hente i årsøka mer, han seke. Til å si, du først til han som du hever avratta, og du sier at hette hente i årsøka av mer. Grunden. Årsøka. Til å si, du først seker, og du gjør det til kjenner, og du sier det være sekan. Årsøken du. Altså, til herfra tanken så har du hatt året til en tanke at han fyrer. Hva kommer det fra? Jo, dette hendte i årsaka mer, han ser ikke ombere med tiden. Ombere med. Ja. Altså, hvis du spørs meg, altså. Jeg vet ikke hva annan du har spørt, men hatt så mot svær, ikke vel? Nei, så at mye mening er tann at journalister som ikke du har skriva, ikke du har stava. Tar kunne bare brukast hvis man hever øyn som rattlis høyla lørstu. Alt, det høyla alt. Og så det må være skilo i. Og det ikke for at si at vi skulle hava nekka målpoliti. Det i måte. I måte hava nekka målpoliti. Så du i måte målpolitiet. Men jeg kan ikke være fire tog at vi skriver bare som best blir til. Jeg sjåvande fire tog at vi skriver rett. Og fire tog at vi krever til at de målgagene vi hava, bløyene og alt det som vi får, at det skal være rett. Det skal være skilo i. Særlig at det bløyene og portaleren. Men her et råd av en gjerarver. Ikke fantelse i portalen. Og det ikke noe godt. Du kan si hva du vilja. Det ikke svarst ånken. Det ikke noe godt, eller det ikke bare, altså, det ikke det eneste endamålet vi har skrivet, det bare å få en bådskap fram. Altså, hva står det her? Lukka mykje. Og så det fullt i feilen alle stedene. Så lyst det ånkenas. Det oforsvarligt. Fullkomlig oforsvarligt. Altså, det kan man ikke bjøve folk, det det som mener vi. Altså,
jeg halde det at de som ikke du har skriva, og som skriva ting som vi alle andre skulle lesa, men det er fullt i stavføylen. Jeg halde de skulle skammast av, og at vi da gjeva dem skammene, og at de skulle rette opp på seg, og for å lære seg skriva, etla for å kunne rettlesa det som de skriva, således at det som de gjeva ut, alt er rett. Annars kan alt gjøre det samme. Og det sier for meg at folk do er øyelig til å skrive, øyelig til å stavas. De do er til å føre, sier de. Det tror jeg til å lese for litt. Og det som de leser er bare holter og bolter. Det tror jeg. Hvordan jeg har lært at lese og skrive her? Vi at lese Bibelen til dal og videre i 21 år. Og annars har jeg ikke skola og lese Feggar av Fer og Jakob av Møn og alt dette forskjellige. Hei en bro. Harska og søvert vårt og lese det, vi gjør noe til. Og lese det. Ikke bare skulle øydes for jeg å lese det, men have lese det. Og lagt meg etter å stave rett. Det skal stave rett. Og det blir til. Det blir til. Og ja, til at det finnes folk i form som ikke du har stave, la det færre. Men det som vi alle leser, det er det som jeg vil slå fast, det skal være rett. Eller skulle det flunchast av og spolast vid flekkvar skræpo. Portaleren lujtjes kvørstje øynenløren, skammer det kunne av til å lort enda pakk. Det du har slettjast av, og det legger ikke ut av. Jeg har skrivet til du kunne fløyre ferier, og det brøydest ikke. Skammer det kunne av til å lort enda.